Men jeg ønsker å fortelle om dette her, om at du er skapt, først og fremst så er du skapt i Guds bilde. Bare vit dette her, vit dette her, vit dette her. Du er elsket av Gud. Det er det eneste du trenger å vite. Hei, velkommen til denne undervisningen i dag, og du kan finne denne undervisningen på bibelundervisning.com, og jeg har også noen Facebook-sider også som du kan følge med på, og jeg har også noen videoer på YouTube, og du kan også gå på min kanal på YouTube og abonnere på mine videoer, det er sånn hvis du skulle ønske det. Og jeg har en side som heter Bibelundervisning, gode nyheter for knuste hjerter. Så du kan gjerne følge med meg på den måten. Og jeg har vanligvis så har jeg stort sett hver uke, så har jeg noen direkte sendinger der på min profil og på min Facebook-side. Så få med deg gjerne det. Og jeg ønsker også å nevne at du kan også abonnere på iTunes, og du kan laste ned en ukentlig MP3-filer gjennom iTunes. Så føler jeg fri til å gjøre det, og ta gjerne og laste ned disse filene, og lytte den på vei til jobben, eller når du sitter på bussen eller noe sånt, og ta det med deg. Så gjør gjerne det. På sidene mine så finner du en link til iTunes, og du kan også gå på iTunes, og du kan podcast, og søke etter bibelundervisning, eller navnet mitt, Tore Johannessen. Så føler jeg fri til å gjøre det, gjør gjerne det. Som sagt så har jeg en sånn ukentlig undervisning, så du kan få med deg den ukentlige undervisningen der. Så du kan få en sånn ukentlig oppmuntring. Det jeg ønsker å gjøre først av alt er å oppmuntre deg. Jeg ønsker ikke at det jeg skal si er fordømmende. Det er nok av fordømmende ting, det er nok av ting som er negativt i denne verden. Så jeg ønsker ikke at disse undervisningene skal være negative, eller at du skal føle deg fordømt når du har hørt dem, og så videre. Men jeg ønsker å løfte deg opp, jeg ønsker at du skal bli oppmuntret. Og selv i de siste ukene så har jeg hatt en serie pågående som jeg snakket om, dette med synd. Og det å snakke om synd og at det skal være oppmuntrende er kanskje en utfordring på en måte. Men i hvert fall så er det veldig mange som når de bare hører det ordet synd, ikke sant? Så tenker man at så skyr man unna. Så slår man av, eller man ønsker ikke å høre om det, eller noe sånt. Jeg fikk en kommentar en gang, og der det stod at yes, på en måte, det var tydeligvis en person som ikke hadde lyst til å høre noe særlig på dette temaet. Og det er et tema som på en måte, når det blir tatt opp i menighetssammenheng, eller i kristens sammenheng, så er det når man snakker om synd, så er det ofte forbundet med at du må slutte å synde. Du må prøve å slutte å synde. Og det er sånn 10 steg til hvordan du skal leve hellig, og så videre. Og vi snakker om hellighet, du må prøve å leve hellig. Husk hva Jesus har gjort for deg. Og du må gi noe tilbake til Gud, du må prøve å leve et hellig liv, og ære Gud, og så videre. Og man har en slik ofte en vinkling på det, som gjør at vi føler oss fordømt når vi hører dette temaet. Men min vinkling på det, vil jeg si, har vært litt annerledes. Og er litt annerledes. Og jeg snakker om dette med identitet, synd og identitet, at synd er ikke en del av vår identitet lenger. Når vi tok imot Jesus, så fikk vi en ny identitet. Og ikke bare det, men utgangspunktet er at når Gud skapte oss, så sa han at dette her er perfekt, dette her er godt. Og synd kom inn og prøvde å ødelegge det bildet. Og jeg vil si at synder er en tilstand egentlig, som vi er i før vi kjenner Gud, før i korset egentlig, så var menneskene, alle mennesker, i denne tilstanden. De var en tilstand av synd, og de var syndere. Og det var en tilstand de var i. Men så kom Jesus, og fridde oss ut fra mørkets makt, som står i Kolosserne, og satt oss over i sin elskede sønns rike. Så han har fridd oss ut fra mørkets makt. Før så levde vi på denne verdens vis. Vi levde i mørkets rike og så videre, og vi følte synden, og som brukte våre følelser og så videre, og brukte våre begjær til å gjøre dens vilje. Og synden på en måte virket i våre lemmer. Og det var der vi levde før. Men nå, som vi har tatt imot Jesus, når vi har trodd ham og så videre, så er vi blitt nye skapninger. Og vi ble faktisk, hva sier for noe, det som Jesus gjorde på korset, det var at han tok syndens makt opp på korset, og han spikret det til korset,
Og den har i realiteten ikke lenger noe makt i dag, egentlig. Og noen som reagerer, hva sier du for noe nå? At Synnika, den var helt feil. Synnika har noe makt. Jeg føler det veldig, veldig konkret at synd har makt. Ja, den har makt så lenge du tror en løgn. Så lenge du tror på løgnen om hvem du er, tror på løgnen om at synd er større enn Gud, tror på den løgnen om at din identitet er synd, så vil du gi den fremdeles makt i ditt liv. Fordi du tror en løgn. Men i realiteten så brøt Jesus syndens makt på korset. Og han spikret også det syndelegem som vi hadde, det spikret han til korset. Så vi ikke lenger skulle være slaver under synden. Og Paulus' oppfordring er også dette. Ikke la dere bli lurt av synden lenger. For dere er ikke der lenger. Dere er ikke det rike lenger. Dere har blitt nye. Dere er ikke der lenger. Synden, dere er under nåden, ikke under loven heller. Du er en ny tilstand. Da er du under nåden, ikke under loven. Så siden du er under nåden, så har ikke synden noe lenger makt. Så lenge du levde under loven, så ga du synden makt, egentlig. Det står faktisk om det i Romerne 7, at loven gjorde synden levende. Og jeg har ikke tid til å gå inn på akkurat det. Men du er ikke under loven, du er under nåden. Og det vil ikke si at du kan gå ut og synde så mye du vil, det er en langt derifra, sier Paulus også. Men fordi du er under nåden, så har ikke synd noe lenger makt, og du trenger å se det. Men fremdeles er det veldig mange som legger seg under loven igjen, og som tror at synden har makt. Og når du gjør det, så gir du synden makt, egentlig. Men den eneste makten som synden har, er løgn. Og det er en løgn som på en måte synden har gjort, og jeg snakker om det her også, at synd er ikke bare noe du gjør, men det er en makt. Og jeg har veldig, veldig klart vist deg fra Bibelen, at det snakker om synden, den, har en bruker personlig pronomen. Og når vi snakker om synden, så kan vi se at det er faktisk synden er noe som er utenfor oss. Denne kan han ha tatt bolig i mennesker, og den kan ha formet oss på mange måter, men synden er ikke oss. Og du vet at det er veldig mange mennesker som ser på dette her med ånd og legeme. Jeg har vært gjennom dette her. Med ånd og sjel og legeme, og splittet opp det. Og du tenker på ånd som noe hellig, og sjel og kropp som noe ondt, egentlig. Og det er mange som har gått i denne fellen med å tenke at siden min sjel og kropp på en måte er litt ond, fordi det snakker om at for eksempel i Jakob så snakker det om begjær og så videre, at vi har begjær. Men det var en ting som jeg så en dag når jeg leste dette her i Jakob 1, 14-15. Det plutselig fikk et litt annet lys over dette skriftstedet. For ofte så tenker vi at lyst og begjær er noe ondt, egentlig. Og kanskje spesielt når vi leser Jakob 1-1, 14-15. Vi kan lese det sammen her. Men hver og en blir fristet når han blir dratt bort og lokket av sitt eget begjær. Når så begjæret har unnfanget, føder den synd, og synden, når den er fullmoden, føder død. Når jeg først før jeg leste dette skriftet her sånn, så fikk jeg på en måte ikke helt det til å stemme med dette her med vår nye natur og så videre. For jeg tenkte at jeg har på en måte litt sånn indirekte tenkt at begjær er noe som er ondt, egentlig, utgangspunktet, at det er noe i oss som er ondt. For her sånn så kan det egentlig virke som det er noe i oss fremdeles som er ondt. Og hvis du tenker at lyst og begjær er noe som er ondt, egentlig, og noe som bor i oss og noe som er ondt, så vil du igjen falle inn i dette her og tenke at det er noe av din identitet som ikke er bra, som ikke er godt, som er ondt. Men det vil jeg bare spørre dette spørsmålet. Har du matlyst, for eksempel? Er det begjæret etter at du ønsker å spise? Er det synd?
kan jeg fortelle deg en sannhet. Dine lyster og dine begjær er faktisk skapt av Gud. Og de er i utgangspunktet godt. De er faktisk helt essensielle for vår eksistent. Hvis du ikke hadde hatt matlyst, en lyst etter mat, eller begjæret det begjæret du har etter mat, egentlig, så ville du ikke ha, så ville vi ikke ha overlevd, ikke sant? Så mat er ikke, det at du har lyst på mat, er ikke en synd. Og topp to av de sterkeste lysten som vi har, er også dette her med sexlysten, for eksempel. Matlysten er egentlig nummer én. Men topp to av de sterkeste lysten som vi har, er sex. Dette er den lysten vi har etter sex. Men er det ønske du har etter sex, er det synd? Er det egentlig synd? Noen sterkt religiøse vil kanskje si det. For en del tiår tilbake så var det også mange faktisk i Norge som så på sexlysten som synd. Og det er faktisk mange fremdeles i dag i andre land som har det samme synet fremdeles i dag. Og at sex på en måte er bare en slags nødvendig onde som vi gjør for å føre slekten videre. Den skulle ikke nytes. Hvis du nyter sex, så er det en synd. Det å nyte sex med din kone er synd. Det er mange som tror det. Men er den det? Er sexlysten synd? Er det en dragning etter at du ønsker å ha sex? Er det synd i seg selv? Gud skapte deg med sexlysten. Han skapte deg med matlysten. Han skapte deg med de begjærene, egentlig. Men selvfølgelig så kan synd påvirke deg til at du begynner å tenke feil. Og da vil de lystene som du har, det vil også føre til at du gjør feil. Så ja, du lokkes og dras av din lyst, av det begjæret som du har, av din lyst. Men det er fordi du tror en løgn. En løgn som blir servert av synd. Av denne makten som heter synd. Og fordi du tror feil om noe, for eksempel dette med sex, at du kanskje du tenker at det er bra for deg å gå på nett og se på porno, eller sex utenfor ekteskapet er ok. Hvis du begynner å tro de løgnene der, så kan de begjærene og den sexlysten du har, du kan føre deg på feil sted. Føle deg på avveier. Og synden kan gjøre at du begynner å tenke feil, og da vil disse lystene også prøve å følge etter. Så vil disse lystene følge etter. Men du må vite hva som er sannheten. Og hvis du vet hva som er sannheten, hva som er rett å gjøre, så vil du kunne bruke lystene dine på en god måte. Jeg håper du ser dette her. At utgangspunktet er at her sånn så snakker ikke Jakob egentlig om at det er noe i deg, at begjæret som du har er noe, eller på en måte våre lyster på en måte er noe negativt. Men det kan bli dratt. Det kan bli påvirket av synd, og når du begynner å gjette for det, så begynner du å unnfange, og det fødes synd. At du begynner å gjøre det som du tenker. Du begynner å gjøre synd. Og når du begynner å gjøre synd, så vil det føre til død. Det kan føre til død i forhold til, på en måte, ikke sant, hvis det handler om sex for eksempel, så kan det altså absolutt føre til død for det over ekteskapet ditt. Hvis du lar den sexlysten gå i feil retning. Hvis din sexlyst ikke går imot i retning av din kone, men i retning av noen andre, så vil det være skadelig for deg. Og det, når den synden har blitt født, når du har gjort den synden, så vil det føre død med seg. Det vil føre død i fellesskap, det vil føre død i kommunikasjon, det vil føre død på mange måter. Det vil skape separasjon, kanskje fra din kone og så videre. Og det kan føre til død over forholdet, egentlig, på mange måter. Men husk dette her, det er det jeg ønsker å si i dag. Og dette er ikke blitt en sånn lang del i dag, jeg er øyeblikkelig ferdig her. Men dine lyster og det begjær i seg selv er ikke noe ondt. Men du trenger å ha visdom, og du trenger å vite hva som er sannheten. Du trenger å kjenne sannheten, slik at synd ikke får kontroll over dine lyster. Synd ønsker å ta kontroll over dine lyster, og den ønsker å føde synd, slik at du gjør det synd. Men igjen, husk dette her, at dine lyster er ikke på en måte en slags negativ side av deg, en negativ identitet eller en negativ side av deg selv, men den kan bli kontrollert av en makt som heter synd,
og den kan føde synd, og du kan gjøre synd. Du har fremdeles valget til å gjøre synd, og du kan fremdeles bli bedratt av en makt som heter synd, og du kan gjøre synd. Synd er noe du gjør, og det er en makt som jeg har vært igjennom i denne serien som jeg har hatt for deg om dette med synd. Og husk dette også, Gud har gitt deg selvkontroll. Og det er også en del av din natur. Det er en del av din natur er faktisk selvkontroll. Og du må se deg slik. Du må begynne å se deg slik at du må ikke begynne å forestille deg om at når du for eksempel har... hvis du ser en vakker kvinne for eksempel, og du begynner å forestille deg å ha sex med henne, så forandre det bildet. Forandre det mentale bildet. Og tenk deg selv hvem du er. At du er rettferdig. Og at du har selvkontroll. At du faktisk klarer å stå imot den fristelsen. Det er din sanne identitet. Du er ikke en synder. Hvis du hadde vært en synder, så var du maktesløs egentlig imot den fristelsen. Da ville du kanskje gjette for den. Hvis det synd var din identitet. Men hvis du ser deg som rettferdig, hvis du ser deg som hellig, hvis du ser deg for den sanne identiteten som du er, hvis du har et mentalt bilde av det også, at du står imot den synden, så vil du stå imot det. Du vil jo ikke gjøre det. Og dette her har vært en så stor hjelp for meg. At når fristelser kommer, når tanker kommer som er negative, kanskje spesielt på dette med sex også, for det er en av de sterkeste driftene våre, det er de sterkeste lystene våre, og spesielt på det området, så er det viktig at vi tar tanker til fange. At vi begynner å se oss selv der vi ser oss selv som at vi har selvkontroll. At når negative tanker kommer også, så vet vi at dette her er ikke oss. Dette her er ikke meg. Når negative tanker kommer i min vei, og tanker som vil prøve å bruke mine lyster på en feil måte, så vet jeg hvor de tankene kommer fra. Og jeg klarer å ta dem til fange, og jeg vet at jeg går ikke der. Jeg tar dem til fange før de på en måte fødes, egentlig. Jeg kan føle det i mine lyster. Ikke sant? Du kan føle det når de tankene kommer, når de fristelsene kommer, så kan du begynne å føle det i din lyst. Og du blir på en måte dratt i din lyst. Av ditt eget begjær, eller av din egen lyst, så blir du dratt til dette her. Men du må vite hva som er sannheten om deg. Og hvis du vet sannheten om deg, så vil ikke den lysten føde synd. Og føre til synd, eller føde synd. Og den vil ikke føre til død i livet ditt. Den vil ikke ha en negativ konsekvens på livet ditt. Så igjen, husk dette her. Den eneste makten som synd har over deg i dag er løgn. Er løgnen den prøver å fortelle deg. For sannheten er den at syndens makt ble brutt en gang for alle ved Jesus på ved sin død og oppstandelse for 2000 år siden. Dette er de gode nyhetene. Dette er de gode nyhetene om deg. At syndens makt er brutt. Den er brutt over ditt liv. Det er ikke en del av din identitet. Du er en skapning som er skapt av Gud. Og du er høyt elsket av Gud. Du er viktig for ham. Gud ser deg. Jesus er på en måte ikke et filter som Jesus ser deg gjennom. Det er ikke sannheten om deg. Gud, han elsker deg fordi han har skapt deg. Fordi han ønsker å ha fellesskap med deg. Ja, Jesus kom og gjorde noe med synden. Han straffet synden, han gjorde noe med syndens makt, og så videre. Han vant seier over syndens makt. Så at ikke vi trenger å være slave til synd lenger. Det var det Jesus gjorde, og det er de gode nyhetene. Det er de gode nyhetene for deg. At ikke du trenger å være en slave til synd lenger. Du har blitt satt frihet ifra deg. Det er frihet av Kristus frigjort deg. Og det er de gode nyhetene for deg. Så det var det jeg hadde for deg i dag, og jeg ønsker bare å nevne dette her til slutt også i dag også, at hvis du skulle ønske å støtte den tjenesten som jeg står i, enten det er på nettet, eller her vi står her, vi er en familie, jeg er gift og har to barn, og vi er her ute i Nord-Thailand, og vi forteller de gode nyhetene til et folkeslag som heter Shanfolket, så vi står i det, og inntektene våre egentlig kommer av frivillige gaver. Så hvis du skulle ønske å velsigne oss i dette her, så føler jeg fri til å gjøre det, og du kan enten bruke Vips på 990-354,
eller det kontonummeret som du også kan se på skjermen her nå. Så det var det jeg hadde for deg i denne serien, og jeg håper virkelig at du har fått et nytt syn. Nytt syn på deg selv. Og du ser hva synd er. Og du vet hva synd er, og du må se synd for hva den er. Det er viktig at du gjør. Så jeg håper at du gjennom denne serien at du har fått en ny åpenbaring på det, og at du også har blitt faktisk oppmuntret. At du faktisk har hjulpet deg. Det er mitt ønske for deg. At du har blitt oppmuntret, og at du har fått et nytt syn på ting, at du fremdeles ser at Gud er glad i deg. Og uansett hva du har gjort i livet ditt, Gud er fremdeles glad i deg, han elsker deg, han ønsker ikke at du skal ligge under for det heller, men han ønsker å sette deg frihet, for han har satt deg frihet 2000 år siden på korset, og han ønsker at du skal leve den friheten som han har kjøpt deg fri til å leve i. Så det var det jeg hadde for deg, og så Gud velsigne deg, og ha fortsatt en velsignet dag. Gud velsigne deg.